Ole. Was? Du Hjelmer, finder du pigerne? Har de Ole. Han hjælper bare en gammel mand. Deres majestæt. Fremmede krigsskib er på vej ind i Ytre Del af Oslofjorden. Heil Hitler! Heil Hitler! 200 meter og synkende! Es ist soweit. Für was? Ild! Er klar? Hvor er børnene? Er det i bilen? Norwegen er i moment das Hauptziel des Führers. Hvad mener du? At vi ikke må komme på fel side af denne krigen. Die Regierung ist geflohen, haben Sie gehört? Lassen Sie mich verhandeln. Dann finden Sie sie. Oder wir finden sie. Die brød sin egen våpenvilje, og så vil du sende min far tilbake igjen rett i den løvens hule. Deres Majestät. Wollen Sie das Blut norwegischer Frauen und Männer an Ihren Händen kleben haben? Das ist ein einmaliges Angebot. Sie können Norwegen retten, Eure Majestät. Norge er i krig. Tyskerne har ett mål, og det er å ta kongen. Vår jobb, det blir å stoppe tyskerne. Jeg kommer til å melde meg til tjeneste. Det er mer bruk for meg i feltene enn her. Det handler ikke om hva du personlig måtte ønske eller ikke. Og slutt også redden for å stå for. Du skal ikke kalle meg bange. De har gjort et vældig indtryk på mig. At ansvaret for de ulykker, som kommer over land og folk, lægges på mig. Og det er et meget tungt ansvar. Så tungt, at jeg gruer for at bære det.